Okej. Okay. En, två, tre. Yes, okej. Okay. Då har vi han. Jag syns det gick väldigt bra faktiskt. Det gick fort och grejt och folk var hyggliga och det var detta faktiskt min första meetup kind of, så det var gøy att liksom se folken på akt och inte bara se kommentarer liksom. Och de var engagerade då. Det var väldigt gøy att se att de faktiskt inte bara kom för två sociala medietryner, men de var intresserade i spelet och matematiken då. Något som är det är fett att se. Highlighten må være egentlig å tape i Kahooten. For da innså jeg at det er veldig lyst for fremtiden, og at jeg ikke er ansvarlig for det. Det må være highlighten. I tillegg til at du kanskje, eller jeg tenkte i hvert fall kanskje jeg må ta øve litt mer på mattekunnskapene. Jeg tror vi skal bli med på Numbertree-eventyr, ja. Det tror jeg vi trenger. Altså, det jo, vi har jo alltid kalkulator tilgjengelig, liksom, så da når vi begynte med pluss og sånn, det var faktisk litt vanskelig. Det var det. Jeg er personlig veldig fornøyd med mine tegninger. Dine var veldig bra. Men den første juksa jeg på, den andre var liksom, ja. Hvordan juksa du da? Nei, vi fullførte jo etterpå. Ja, sånn, ja, men bildet var jo fortsatt av... Ja, det var bra. Jeg tenkte liksom sånn, ett minutt, god tid igjen. Ja. Og så bare plutselig, rett etterpå, sånn 15 sekunder, så da ble jo håret ble jo utover alt, så det var jo sprittusj på bordet, og... Ja. Man mistet fort perspektiv på tide. Ja. Mm. Nei, jeg synes det har vært en veldig kjekk kveld. God stemning. Ja. I love you, Bergen. I love you, Numbertree. I love math. Følg Numbertree på YouTube. Og TikTok, og alt av sosiale medier. Ja. Og for all del, prøv det ut.